Med en befolkning som ble mer opplyst og litterær med tiden som gikk, økte ønsket om å samle kunnskap om språk og verden i form av ordbøker og encyklopedier. En mann som lot seg inspirere av datidens ønske om å samle verdens kunnskap, var Denis Diderot. Han jobbet fra 1751 til 1772 sammen med en rekke franske forfattere, deriblant Voltaire, Montesquieu og Rousseau, for å skape det ultimate samleverket over kunnskap. Vitenskap, teknologi og historie fikk alle en plass i det 17 bind store samleverket de utga under navnet encyklopedi. Hvis du lurer på hva encyklopedien var, forestill deg dagens Wikipedia. Bare i papirform, uten redigeringsmuligheter fra leseren, og med anerkjente og dyktige skribenter bak innleggene. Du kan ikke stole 100% på alt som står der, noe som også gjelder for Wikipedia, men den gir et lite innblikk og et potensielt svar på det du lurer på. Diderots boksamling var ikke den første av sitt slag, men den solgte bra og ble lest av veldig mange, mye på grunn av alle som deltok i arbeidet med å skape den. Og fordi den sammenfattet opplysningstidens skeptisisme, rasjonalisme og interesse for vitenskap. Selv utenfor Frankrike var den en stor hit, ettersom fransk på 1700-tallet var det dominerende internasjonale språket, lik det engelske er i dag. Encyklopedien var med på å spre opplysningstidens tanker og ideer til alle hjørner av Frankrike og store deler av resten av Europa. Den skulle opplyse befolkningen gjennom tilgangen til kunnskap om verden de levde i, samt støtte individuelle rettigheter innen stat og religion. Dette var ikke spesielt populært blant eneveldet i Frankrike og pavens enemakt innenfor den romersk-katolske kirke, ettersom de så det som en trussel mot det allerede etablerte samfunnet. Likevel klarte de ikke å stoppe publiseringen og lesingen av Diderots bok. Diderot og resten av bidragsyterne til encyklopedien holdt seg på kanten av hva som kunne utgis, og hva som var forbudt. Av den grunn ble ikke publiseringen av bindet stoppet helt. Enkelte ble forbudt, men forbudte tekster har gjennom historien alltid klart å bli utgitt i det skjulte.